dag skal jeg på tur, og gjett om jeg gleder meg. Nå klokken 7:15 på dag 1. Værmeldingen i Eidfjord, som området liksom rundt der jeg har tenkt meg da, å være, litt sånn så som så for i dag. Så jeg litt usikker på egentlig hva enden på isa blir. I løpet av de siste dagene så har værmeldingen egentlig bare blitt verre for i dag. Så den der klare planen jeg hadde, kronologisk på hva det var jeg skulle gjøre i dag, den hiver jeg egentlig litt sånn opp i lufta, så vi ser hva det blir til. Dette gleder jeg meg ekstremt mye til. 2 eller 3 overnattinger. Blir det for ille nå i dag, så sover jeg faktisk i bilen. Og så får vi se da når turen er over, hvor jeg endte opp med å dra, hvordan været ble, og så videre. Der lukta det helt sinnssykt. Kommer frem til Vøringsfossen. Jeg prøvde å komme med, jeg prøvde å parkere her oppe, der oppe, men der var det 0 parkeringsplasser ledig, så det som gjenstår nå, det å prøve å finne seg et sted med bra utsikt. Punkt 2, finne sted hvor jeg kan ta med dronen uten at det blir for mye ståhei, rett og slett. Etter å ha kommet ut av de 3 tunnelene som følger da ned mot Øvre Eidfjord, så måtte jeg rett og slett bare ta meg en pause, for jeg ble så himla shaker av å sitte på kanten, rett og slett. For ja, det er drithøyt ned. Mildt sagt. Til så ble jeg virkelig liksom satt ut av natur og naturskjønnhet, og jeg kom meg liksom ikke, jeg må stoppe nesten hele tiden, for det er så himla mye fint å se at jeg holder på å bli gal. Jeg ligger her og venter på at klokka skal bli 5, fordi da kan jeg kjøre opp til Kjeåsen. Så nå står jeg liksom i bunnen av Kjeåsen,
har blåst opp liggeunderlaget fra Exped, som jeg da enten blir å bruke i bil i natt, eller i telt, litt avhengig av hvordan det går. Og så har jeg fått på plass setetrekken, så nå ligger jeg ganske så behagelig og henslengt bak i Teslaen, og bare chiller den i de neste 10 minuttene. Ikke det at jeg får brukt mobilen til noe, for det er null dekning. Det er ingen dekning i det hele tatt. Vi snakker ikke 4G versus Edge, vi snakker nada dekning. Og så håper jeg at det er noe dekning på toppen, hvis ikke så må jeg nesten kjøre ned for å kunne si fra til kona at alt går bra. Jeg gjør noe som jeg aldri har gjort før. Jeg skal teste ut det her Jetboil Zip. Og den skal være lekende lett, for nå trenger jeg alvorlig å få meg noe å spise. Flashen, som er storebroren til den her, den har også egen tenner. Det eneste jeg må gjøre her nå, det er at jeg må skru opp den her. Heller på vann, og når vannet koker, så er det turmat på gang. Real turmat, for nå er jeg dritsulten.